vil du si det sentrale i faget livssynsorientering? Målsetting i mønsterplanen, og den jo, sånn, hovedoverskriften på den toleranse. Men jeg har vel for meg selv laget sånn litt målsettinger, for eksempel at jeg ønsker veldig at det skal være et fag som holder ved like og utvikler ungenes naturlige nysgjerrighet. Og jeg ønsker at det skal være et fag som trener opp ungenes mot til å stille spørsmål. Og jeg håper at det skal være et fag som øker deres evne til å identifisere seg med mennesker som lever på en annen måte enn det de selv gjør. Abonnerer de selv på KRLE-podden som lærer? Ja, det en selvfølgelig ting. Småprate lite grann før vi faktisk som folk fikk tid til å komme seg inn. Og jeg synes jo denne listen Men nå kan vi jo ta også ønske velkommen. Nå det 36 stykker, da vel det vi kan håpe på, tenker jeg. Men velkommen til dette seminaret. Vi skal snakke sammen om denne. Jeg så heldig at jeg har fått den i papirutgave. 10 uløste problemer for KRLE og religion og etikk. Så det gleder jeg meg til at dere skal være med på. Men Knut, hva ideen her? Ja, først så kan jeg jo fortelle at dette her jo da et prosjekt hvor vi har vært flere involverte. Vi har 7 stykker som i KRLE-poddens redaksjon, så vi 7 har jo da brukt nå et år på å utvikle listen, og det skal Inge fortelle litt om etterpå hvordan vi gikk fram. Og så har vi også da skrevet en rapport, så jeg kan jo nevne disse 7 da, som har vært med. Det jo Ragnhild Laird-Iversen, som vi ser her, som nå i New Zealand, hvor det midnatt. Fra USN så har vi Heidi Hansen Tømmerås, som jeg også tror med oss, men ikke i panelet. Hun da fra Oslo Met, og den eneste gruppa som har fagfilosofisk bakgrunn. Vi har Andrew John Thomas, som også jeg håper med oss, fra Høgskolen i Østfold. Og så har vi Åge Skanke fra Oslo Met også, og vi har Anne Siri Kvia, som med her i panelet. Fra Oslo Met som lærerutdanner, men jobber også samtidig som lærer på Katta, altså Oslo Katedralskole, i religion og etikk. Og så, ikke minst, Inge Andersland fra NLA, som har redigert da denne rapporten sammen med meg. Så jeg tenkte jeg kan jo si litt sånn hva som var tanken her med å lage en sånn liste, og utgangspunktet var jo at vi hadde lyst til å gjøre noe annerledes, en ny type sjanger som befinner seg i kryssningspunktet mellom forskning og formidling. Så det finnes jo en del sånne etablerte sjangere, ikke minst i forskningen, at man kan skrive en artikkel, man kan skrive bok eller bokkapitler, og så kan man kanskje drive med noe formidling i form av en blogg eller avisinnlegg eller podcast, men kunne vi liksom lage noe som befinner seg i en slags kryssningspunkt? Så det var litt sånn nysgjerrighet. Kunne man lage en sånn liste, og hvordan ville det sett ut? Og så har vi jo også hatt et håp, og det får vi jo se om det håpet blir oppfylt, da, at kan vi nå ut til samfunnet rundt, så å si, altså ikke bare vi som jobber med KRLE og religion og etikk til daglig, kan vi nå ut til andre aktører og folk rundt, fordi de få gangene hvor Norge diskuterer KRLE eller religion og etikk og religion i skolen, så
Er det veldig ofte, ja, sånn som nå for eksempel, da, når det nærmer seg juletider, så er det jo skolegudstjeneste som blir diskutert ofte, og det skal jo ikke engang, det har jo ikke noe med religionslivssyn og etikkfagene, skal i hvert fall ikke ha det. Eller det handler om kristendommens posisjon, K-en i navnet, hvor mye kristendom skal være. Og begge to er jo viktige temaer, men lærere som jobber med dette faget, og lærerutdannere og forskere, vi som jobber med dette det daglige, vi er opptatt av veldig mange andre ting. Og vi har mange viktige oppgaver og utfordringer som vi står overfor, og det kan man kanskje lure på da, om har samfunnet fått med seg det. For eksempel så jobber jo vi med spørsmål om hvordan kan vi leve sammen i et flerreligiøst, flerkulturelt samfunn, og hvordan kan undervisning i religion, livssyn og etikk på en måte bidra der da. Så det har vært noen av tankene, og så håper vi jo at det kan være en samtalestarter. Altså, vi kommer sikkert tilbake til det, men det finnes jo selvfølgelig ikke en objektiv, gyldig liste av hva er de 10 største utfordringene, eller de 10 store problemene. Men når man lager en sånn liste, så blir man jo tvunget da, til å reflektere selv over, ja, hva ville jeg hatt på en sånn liste? Og du blir også tvunget til å se helheten av feltet, og spørre deg på en måte, ja, hva er det egentlig det viktigste vi forsøker å oppnå i en offentlig skole for alle borgere, hvor vi da også har et eget fag om religion, livssyn og etikk. Så, ja, og så har vi jo sett at, at for eksempel studenter syns at den endelige listen, men kanskje også alle de andre problemene som kom opp i prosessen, kan være nyttig å bruke når man skal skrive fordypningsoppgave, finne noe man vil gå dypere inn i. Og så får vi jo se da om kanskje noen forskere også lar seg inspirere, eller ikke minst lærere til å se på disse listene, eller se på denne lista og tenke på ja, hva kan være mulige løsninger her, og hvordan løser jeg dette da. Så det var litt om tanken bak dette prosjektet da, 10 uløste problemer. Nå er du på mute, nå har du mute deg selv, Kristian. Det har jeg, men det hadde vært gøy hvis vi hadde fått tilbake noen sånn annoterte utgaver med etter kritisk gjennomlesning. Men Inge, hvordan har dere gått fram for å lage listen? Denne listen her, den er laget med noe som heter Delphi-metoden, eller i alle fall vår variant av Delphi-metoden, som var noe Knut hadde lest om og hadde lyst til å prøve. Det betyr, det er egentlig en måte å bruke et ekspertpanel eller et panel til å samle opp forskjellige synspunkter, og så la liksom meningene i panelet gå flere runder, og så til slutt så blir en enige om en felles liste. Så vi gjorde dette her i, jeg tror, 4 runder. Det begynte med en sånn åpen invitasjon til de som var i panelet om å skrive en liste med 10 uløste problemer. Og så samlet jeg alle forslagene og tok vekk de som var helt like, og sendte denne her lange lista tilbake til panelet. Og så i runde 2, så når folk på en måte da hadde sett alt som alle hadde foreslått, så gjorde man en ny prioritering, hva mener hver enkelt bør være på en sånn liste. Så begynte vi å skrive 5 begrunnelser, og så til slutt så ble det en ny sånn samleliste av alt som alle hadde foreslått. Og da gikk den til avstemming. Først var 2 runder med avstemming. Først var det en åpen avstemmingsrunde som handlet om å på en måte finne ut av hvilke punkter på den lange listen var det panelet mente burde være med i den endelige kåringen. Og så da satt vi til slutt igjen med 19 alternativer, og så hadde vi en rangeringsavstemming litt etter Grand Prix-metoden, der hver av de som satt i panelet hadde kunne gi en høy poengsum til, og så gradvis nedover. Og så samlet vi opp og kom frem til de 10 punktene som vi skal lansere i dag. Kjempeflott. Knut, fyrer du av gårde presentasjonen av listen? Ja, da skal vi ha lanseringen. Inge, er du klar på det tekniske med video? Nei, så du må snakke i 1 minutt. Ok. Da skal jeg snakke i 1 minutt om noe. Oi, det var litt press. Men det jeg kan fortelle er jo da, det vi skal få se nå, det er vi har laget en sånn liten videosnutt,
hvor da disse 10 blir presentert, og mens den vises så skal jeg legge ut lista på krlepodden.com, og ikke bare lista da, men hele rapporten. Fordi det i denne rapporten som noen av oss har i fysisk format her, og den får du da laste ned som PDF, der er jo lista, og så er det da en tekst til hver av disse, og en innledning hvor vi da går gjennom denne prosessen av hvordan vi har tenkt. Mission accomplished, Knut. Henrik. Ja, så bra. Snurre film. Da må vi, det eneste vi må huske på er at vi må mute alle vi som er i panelet her, det fant vi ut sist. Kjempeflott, da har vi jo faktisk fått sett listen, og vi har blitt enige om at vi skal gå gjennom listen fra topp til bunn. Og da, jeg jo litt overrasket over etikken og filosofien som har fått plass på toppen, men hva er det dere tenker på som gjør at denne en spesielt stort uløst problem? Det som vi så i flere av listene fra panelet var at det var forskjellige innganger til det problemet her. Og noen av spørsmålene handler om hva slags plass skal disse temaene ha i faget. Noe handler om spenningen mellom, det er mange som i omtalen av KRLE og religion og etikk kaller det for religionsfagene. Men så er jo etikk og filosofi en del av faget. Og hvordan henger det sammen med det bildet av et religionsfag? Burde de bare tas ut av faget, sånn at det blir et rent religionsfag? For min egen del, så, og nå snakker jeg ikke om innhold i rapporten, men bare mine spekulasjoner, så er det noe her som handler om at når det var et kristendomsfag, så var jo en del av kristendomsfaget sin oppgave å bidra til en form for moralsk opplæring, men da forankret i kristendom, ikke sant? Og så når faget ikke lenger er et kristendomsfag, så har man beholdt etikken, men det må få en ny rolle, og den konfigureringen av hvordan etikk ska fungere i et felles religionsfag som ikke skal være konfesjonelt, den jobben ikke vi ferdig med. Nei, det kan jeg jo se for meg. Knut?
Ja, og så var det, nå holdt jeg på med, nå, det jo dobbelttaska litt, altså jeg vet ikke om Inge var innom det, men en annen ting her jo hvilke fagbakgrunner har vi lærerutdannere, og lærere også, og da, hvis vi ser på det, så tror jeg vi ser at de aller, aller fleste, inkludert meg selv, har religionsfaglig bakgrunn. Og i denne gruppa bak denne rapporten så har vi jo Heidi Hansen Tømmerås, som den eneste som fagfilosof. Sånn at dette problemet her har også noen sånn strukturelle sider. Men så ser vi jo at det litt endring. Det ble utlyst en stilling på NTNU, hvis ikke jeg tar feil. Det kan sikkert noen av de som følger med skrive i chatten, hvor man etterspør at man har for eksempel mastergrad eller doktorgrad i filosofi. Så det er jo også en del av dette. Stemmer, sier Camilla Næra nettopp. Kanskje du kan legge en linke til den utlysningen, med mindre den kanskje fristen er gått ut. Hva tenker dere to andre, Ragnhild og Anne Siri, om dette på toppen? Jeg tenker at det setter seg veldig tett sammen med fagfornyelsen. Og det vet ikke om du nevnte noe særlig om det i starten, Knut, men fagfornyelsen er jo langt på vei et viktig bakteppe her for de problemene som reises. Så også når det gjelder filosofien og etikken, så får det en veldig sentral plass, både i de tverrfaglige emnene og i kjerneelementene. Og derfor så blir det også et spørsmål om og på en mer aktiv måte knytte inn fagfilosofien til å liksom, at fagfilosofien kanskje burde bli mer relevant. Og hvordan den kan bidra til nytenkning når det gjelder for eksempel livsmestring og for eksempel bærekraft. Nettopp. Det gjør det litt klarere. Det at den kom på topp handler nok også litt om den prosessen vi har jobbet fram punktene på. At alle kunne være enige at dette er noe vi må jobbe med, og så er det ikke sikkert alle hadde den på topp. Men når det da var mange elementer som var lignende hverandre på avstemningslista, så var det nok enklere at de som var klart formulert ble stemt fram, tror jeg. Så litt innhold og litt form. Nettopp. Metoder til utforskning er punkt nummer to. Og hva tenker vi på her? Knut? Ja, kanskje jeg kan melde meg. Jeg har skrevet teksten til den i rapporten. Den er jo noen av de problemene her, som Anne Siri var inne på. De bærer veldig preg av fagfornyelsen, altså at det har kommet nye læreplaner. Sånn at hvis vi hadde skrevet denne listen her for to år tilbake, så tror jeg den ville sett veldig annerledes ut. For vi har jo også tenkt at vi, i motsetning til matematikken, da, som egentlig hvor vi ble inspirert av dette med å ha sånn 10 uløste problemer, eller det kan være, trenger være 10 da, så tenker vi at vi har jo ikke problemer på samme måte som får løsninger i vårt felt. Så derfor så setter vi en tidsfrist, så vi tenker liksom de neste 10 årene, og da kommer ny læreplan inn, og der står det jo at et av de 5 kjernelementene, liksom et av de 5 hovedtingene som man skal drive med gjennom faget hele veien, det er jo å utforske religion og livssyn med ulike metoder. Så da er jo liksom, ok, hva betyr det da? Betyr det at vi skal bruke ulike metoder i klasserommet, at vi skal jobbe i grupper, og vi skal jobbe med den arbeidsmåten, og vi skal ha dramatisering, og vi skal lese tekster? Eller så kan man jo forstå det som hvilke religionsvitenskapelige eller religionsfaglige eller teologiske metoder skal vi bruke? Og det er jo litt den vinklingen jeg har tatt i den følgeteksten da, som jeg har skrevet i rapporten, at ok, er det sånn som antropologer undersøker religion, at de går ut og snakker med folk og ser på ting som skjer i dag, eller skal vi ha mer fokus på historiske metoder og se på tekster? Og det å tenke eksplisitt sånne metoder, det er jo, har vi ikke hatt så veldig tradisjon for, men vi har et engelsk opplegg som heter Researchers, og de som har følt litt med eller hørt på KRLE-podden, de vet jo at det er en metode hvor dette her settes veldig på agendaen da. Men det er jo ikke sikkert vi skal gjøre det på den måten, så vi må snakke om dette her i Norge nå. I hvilken grad tenker dere at nye læreplanen gir noen innspill til hvilke metoder som er de riktige å bruke? Fordi at
den nye læreplanen opplever i hvert fall jeg som mindre tekstfokusert enn den gamle, for eksempel. Men det min opplevelse. Jeg opplever vel egentlig at det ikke noen klare føringer for hva metoder vi skal bruke. Så her det jo et åpent felt for liksom mange ulike metoder. Ragnhild? Ja, og så aktualiserer du jo veldig den her gamle diskusjonen om lære om og lære av, og hvor involverende arbeidsformer vi skal ha, som en viktig diskusjon i den forbindelse da. Inge? Fristende å begynne å snakke med promotering i stedet for kanskje, men jeg kan spille inn i alle fall at noe av det som jeg synes det gøyeste å gjøre i jobben som lærerutdannet nå, det når vi samarbeider med dramafaget om hvordan vi kan bruke drama til som virkemiddel i det nye KRLE-faget. Og da føler jeg at vi jobber med de spørsmålene som kommer opp her, og ikke sant, dette med involvering og dette med hva slags fagbakgrunner det er, og hvordan, hvordan skal vi jobbe med dette egentlig? Og så kommer det jo en konferanse på NTNU, som nå er blitt utsatt igjen, men som vi gleder oss til, for der kan vi diskutere dette skikkelig. Ja, det gleder jeg meg til også. Men det tredje punktet på listen er den sekulære faktoren. Ragnhild? Ja, den skulle jeg spontant og avtalt tegne meg til. Ja, du slapp. En av mine barn, med utgangspunkt i at nye læreplanen veldig tydelig uttaler at religion og livssyn er svært sentralt, både for å forstå seg selv og for å forstå verden vi lever i. Så her stiller vi spørsmål ved om det kartet egentlig stemmer med terrenget, og ser på ulik forskning, særlig fra Marie van der Lippe, som snakker om i hvilken grad ungdom egentlig er opptatt av religion. Er dette viktig for barn og ungdom sin selvtolkning og verdensforståelse? Og hvordan blir klasserommene når de er sammensatt av elever som kan oppleve religion som veldig viktig, og elever som egentlig ikke er så interessert for hverken egen eller andres del i dette temaet? Her vil jeg gjerne høre dine innspill her. Hvorfor det? Da må du konkretisere spørsmålet. Og det vil jeg gjerne, fordi at du jobber jo på en kristen lærerutdanningsinstitusjon. Mm. Og det gjør jo dette kanskje ekstra spennende å sveipe innom deg på dette. Ja, det som jeg tenker at vi må jobbe med, spesielt med på NLA, og som mange av oss er interessert i, er jo... hva mener vi egentlig med det sekulære? Altså, en del av den historien som vi har handler jo om en sånn tenkt spenning mellom de kristne og det sekulære. Mens så mange nå kan vise på en måte en for enkel spenning, ikke sant? Men så har vi jo forskningen til Flensner fra Sverige, som sier noe om at det diskurser her som også kan være problematiske. Der det sekulære på en måte kan bli det nøytrale, eller det som er felles. Så på en måte så har du jo rett i at det er naturlig at den kristne private høyskolen er en del av den samtalen, men litt av kluet med å sette det opp her er jo at vi alle sammen trenger å jobbe med å skjønne hvordan disse ungdommene skal finne, eller hva skal KRLE-faget være for disse da, og hva slags ideer om elevene har vi bygd inn i KRLE-faget. Knut? Ja, jeg er veldig glad for at dette punktet er kommet med, da, for jeg synes jo vi har jo mye litteratur i feltet som går på hvordan blir ulike minoriteter, livssyns- og religionsminoriteter møtt i klasserommet, muslimer for eksempel, hinduer. Men hva med den eleven som ikke er så opptatt av religion? Og den irreligiøse eleven, det er jo mange av de. Og dette handler jo også litt om, på en måte, tenker jeg, å få til et fag som alle kan oppleve som relevant, og det kan jo, det er jo en fare for at det kan virke som at faget har noen spesialinteresser som ikke favner alle borgerne egentlig. Og så er jeg bare minnet på Sissel Lid, det er vel i avhandlingen hennes, som husker jeg for mange år tilbake, så hadde hun sånn et kapittel til ulike elever, og noen, en var muslim, og en var ditt, og en var datt, og hvordan møtte de ulike tekstene i faget, og da var det en som het Thor,
som gjorde veldig inntrykk på meg, fordi at hun hadde tatt bilder av kladdeboka til Thor, ikke sant? Det var alt som hun hadde jobbet med underveis i faget, og da sto det, den gangen hette KRL, da sto det bak i bakers på boka, så sto det KRL suger, K-en suger, R-en suger og L-en suger, og han Thor synes jeg ble veldig interessant da, for at han skal vi jo også få med i undervisningen, og ja, så det var bare noen tanker jeg hadde. Må ikke glemme Thor. Anne Siri, du er vel den som er tettest på praksisfeltet av de i panelet? Ja, i tillegg til deg, kanskje. Ja, i tillegg til meg. Ja. Ja, dette er til å ta og føle på, egentlig, sånn som jeg opplever det. Samtidig så synes jeg min erfaring over tid fra videregående er jo at det der er stor interesse for temaene. Så jeg opplever på en måte sånn sett ikke de der som melder seg helt ut. Det er jo noen som gjør det. Altså det er en sånn manglende interesse for å delta i tematikken i det hele tatt. Men jeg tenker egentlig litt mer også på liksom helheten i disse punktene. Og jeg tenker vel også, knytter vel også egentlig den sekulære faktoren litt sånn til fagets eksistensberettigelse. Så jeg leser det vel litt mer sånn helhetlig, altså et av de liksom underliggende felles store problemene, sånn som jeg ser det, som vi trenger å løse, er jo egentlig at dette faget fortsatt eller skal være aktuelt og relevant. Og hvordan, det er liksom det ene av liksom store spørsmålene som kommer inn i forlengelsen av dette. Så jeg tenker vel også egentlig at det må være relevant for alle. Men det er jo ikke noe enkle svar på hvordan man kan få til det. Og heller ikke hvordan man kan realisere de overordnede målene når vi snakker om mangfoldskompetanse for eksempel. Og nå skal vi rett og slett videre til en annen stor problemstilling utenfor faget, og det fjerde punktet er jo nettopp klimakrisen. Og hvorfor har den fått plass på listen? Hva er det som gjør den særlig aktuell? Sånn utover klimakrisens eksistens da. Inge? Så dette var jo et av de punktene som står høyt på listen, og som det var bred oppslutning om i panelet. Det virker som at panelet på den måten formidler at en opplever at KRLE-faget ikke har klart å komme tydelig på ballen i det som for elevene, tror vi og vet vi, oppleves som et brennende aktuelt spørsmål. Og som jo er på en måte, det er vår tids store eksistensielle problem, og altså, nå har vi bærekraftig utvikling som tverrfaglig tema i skolen, og KRLE-faget har fått sin tekst om bærekraftig utvikling i den nye læreplanen. Men hvordan snakker vi om klima, og på hvilken måte kan vi se på i dette faget hvordan ulike religiøse tradisjoner blir mobilisert i klimakamp på begge sider, ikke sant? Sånn at det handler om å få bevisstheten opp om at dette temaet må på dagsorden. Og da har jo jeg et spørsmål til hele panelet, fordi at jeg lurer jo litt på, da er det de ulike religiøse tradisjonenes perspektiv på klimakrisen? Er det de etiske problemstillingene som klimakrisen skaper? Eller er det de eksistensielle utfordringene som klimakrisen vel, produserer, står for, fremmer hos elevene? Hvilke av disse tre aspektene er det dere tenker at er det viktigste her? Hvis vi kan skille ut noen, Knut? Ja, det er jo nettopp kanskje et av de store problemene som vi reiser da, for vi peker jo på en måte i den følgeteksten, så peker vi jo litt i de retningene du peker på der. Jeg tenker jo, der er jo fagfolk og lærere også veldig uenige, ikke sant? Fordi klima, vi kunne plassere klimakrisen under etikkdelen av faget, filosofi og etikkdelen, og så da holder vi på med om det er Blekkulf eller om det er Arne Næss og økosofien, ikke sant? Eller
Og jeg, så der det ulike meninger, for det også de som vil argumentere for at når vi snakker om etikk for eksempel, at det skal det være forbeholdt filosofien som fagdisciplin, fordi etikk jo en sentral del av religiøse tradisjoner og så videre. Så ja, det var bare noen refleksjoner. Jeg vel enig med spørsmålet da, vel det jeg sier. Og det jo kanskje en ting i seg selv, Anne Siri. Det var egentlig langt på vei det samme jeg skulle si, at det jo nettopp det som spørsmålet her, eller problemet her, det liksom hvordan man kan avgjøre hva som skal være lærestoff, eller hva liksom elevene skal jobbe med. Og så samtidig så har du også normproblem, altså hvordan du skal, som jo liksom kjent også fra andre liksom side ved faget. Sånn at her det både kanskje liksom en utfordring med at våre metoder og vår didaktikk ikke umiddelbart liksom, vi ønsker jo kanskje også gjerne å bidra til å løse klimakrisen. Så her liksom ambisjonene veldig høye. Og så det jo det med å at det kanskje andre fag som ligger lenger foran i løypen når det gjelder å utvikle didaktikk for dette, sånn som kanskje naturfag og samfunnsfag. Så det er på en måte det å arbeide tverrfaglig og finne noen gode løsninger som selve utfordringen. Kjempeflott. Tusen takk, Anne-Siri. Da går vi rett og slett videre til det femte punktet, og der vurderingen har kommet på. Og dette jo ikke, hva skal vi kalle det, et særskilt KRLE-problem, men hva det dere har tenkt på i denne sammenhengen her? Inge? Det problemet her, det har og kontakt med det at vi nå, i den nye læreplanen, så det jo kommet inn punkt om vurdering. Sånn at nå ser vi at det også i styringsdokumentet begynner å komme føringer for hvordan vurdering skal være i KRLE-faget. Og da ser det ut som panelet ønsker å følge opp det med å diskutere og ha en skikkelig KRLE-didaktisk, en fagdidaktisk drøfting av hva som egentlig god vurdering. Fordi det jo ikke, sånn, vurdering det noe av det sterkeste sosialiserende verktøyet vi har i disse fagene våre. Og vi kan bruke det på forskjellige måter. Og det å skaffe til veie skikkelig forskningsbasert kunnskap om hvordan forskjellige typer vurdering fungerer i KRLE, det sier panelet at det trenger vi. Knut? Og religion og etikk. Her, jeg bare fikk lyst til å legge til at her føler nok jeg for eksempel som lærerutdanner, og som jobber da, ikke sant, min undervisning jo ikke i klasserom i skolen, men klasserom på campus med studenter, og her føler nok jeg at jeg ikke jobber godt med vurdering i fagene når jeg underviser med studentene, og kanskje ligger vi litt etter, fordi at i skolen så, det for eksempel når jeg får Anne-Siri som kollega og skal planlegge eksamen og sånn, og Anne-Siri både jobber på campus og så jobber hun på Katta, og så har de på en måte mye mer erfaring og et aktivt forhold til vurdering, føler jeg. Så dette synes jeg et sånt eksempel på hvor kanskje praksisfeltet på en måte, eller kanskje hvor avstanden fra campus og skole er ganske stor, og hvor campus har mye å lære av skole, egentlig kunne ha nytte av det. Men nå snakker jeg primært for meg selv, da. Det kan godt hende at andre er kjempegod på det, altså. Ragnhild, hva tenker du knyttet til dette med vurdering? Jeg tenker vel at det Knut sier om praktiske spørsmål er en side ved det, mens en annen side som er minst like viktig er jo det etiske i forhold til hvordan skal du vurdere spørsmål om uenighet, spørsmål om holdninger, spørsmål om empati, evne til å ta andres perspektiver. Der er det veldig utfordrende problemstillinger da, tenker jeg. Vanskelig å skulle vurdere det, det er jeg enig i. Ja, og problematisk i forhold til grensegangene mellom skolen som normgivende prosjekt og det å la elever utvikle egne synspunkter og ha en viss autonomi. Absolutt. Det sjette punktet på listen, det religionskritikken. Og hvilken plass den skal ha, antar jeg, eller det mulighetene? Jeg vil gjerne ha en håndfinger i været.
Inge? Det har, som vanlig, så har det handlet om flere av sidene med religionskritikken. Og dette er et av de punktene der vi har hatt, synes, en veldig spennende diskusjon i panelet etter at listen var klar. I, på en måte, i tolkningen av hva dette problemet skulle være. Og flere som er med her uten å være i akkurat dette panelet akkurat nå, kan si mye om det. Men det er en spennende å diskutere hvordan religionskritikk skal håndteres, og hvordan vi balanserer hensynet til ulike elever, hensynet til verdier som skolen har, og hvordan, altså religionskritikk er på en måte et interessant tema, fordi at der blir en del av de spørsmålene veldig tydelige, og en må på en måte balansere ut noen dilemmaer i en god praksis. Knut? Her mistenker jeg, og dette er ren spekulasjon, at mange av de som ikke er innenfor dette feltet, kanskje blir overrasket over at religionskritikk er noe man skal jobbe med i KRLE og religion og etikk. Og at det jobber man med allerede, og, og de nye læreplanene legger opp til det. Altså, det er ikke et fag som bare skal på en måte fungere som en støtte opp under religion og religiøse tradisjoner. Da. Så det var det ene jeg tenkte. Og det andre er jo at selvfølgelig med drapet på Samuel Paty, og da blir jo spørsmålet om bruk av karikatur, som er, da reiser jo da for eksempel hele spørsmålet om hvor går en legitim faglig religionskritikk over en type religionshets. Og akkurat det er jo ikke kommet med i den følgeteksten her, men og kontroversielle temaer er jo nå også hvordan skal man håndtere kontroversielle temaer i undervisningen, et område som flere i Norge skriver seg inn i, det er jo også tilgrenset til dette temaet. Og så hadde det vært veldig spennende å høre både med deg, Christian, og altså dere som har mye lærererfaring, at hvordan er det krevende å jobbe med dette her i undervisningen, lurer jeg jo på, kanskje ikke minst, hvis man skal kritisere tradisjoner som noen elever er knyttet til, da, hvordan gjør man det, liksom? Og der lurer jo jeg på litt, fordi at for min del så har jo dette en ytterligere en nyanse i det at jeg har den rollen jeg har i Human-Etisk Forbund. Sånn at jeg opplever nok at jeg har en enda tynnere balanse til å tråkle meg på i klasserommet når det kommer til religionskritikk som fenomen. Men Anne Siri, hvordan tenker du at den balansegangen er for deg som lærer? Jeg tenker vel egentlig at den balansegangen er vanskeligere i grunnskolen. Når elevene er yngre og mer sårbare for, eller ja, jeg tenker på de som mer sårbare når det gjelder deres tilknytning til tradisjoner eller ståsteder. At det er mer ja, at de er mer sårbare i yngre alder. Så jeg tenker jo også at det kan være aktuelt for videregående. Men det mest problematiske der er jo nesten at du ikke vet om det før det liksom blir veldig synlig, eller at noen grenser har blitt tråkket over da. Så akkurat den balansen synes jeg er vanskelig. Altså, jeg vil jo tenke også at det her er på en måte, hvis vi tenker liksom, det problemet som er reist, viser jo egentlig bare siden dette ble på en måte, lister ble laget, så har jo dette bare egentlig blitt enda mer aktuelt med forskjellige hendelser. Så det viser jo egentlig bare at dette er stadig aktuelt, og det ligger på en måte kanskje ikke så veldig mye nytt i dette, i denne teksten. Altså det dreier seg om religionskritikk og om de elevene skal kunne ha fritag. Det er liksom et dilemma. Om å ivareta eleven samtidig som du ivaretar innhold i faget, der religionskritikk er en naturlig del. Så det er på en måte ikke noe løsning. Altså, dette er jo problemer som blir fremmet, som mennesker på en måte debatt om, snarere enn at det er liksom noen veldig enkle og klare løsninger her. Men det er absolutt et aktuelt tema for alle som underviser, eller som, ja, altså for alle som underviser, vil jeg si. Ragnhild, hvordan tenker du at studentene dine møter denne problemstillingen?
Nå hang jeg meg litt opp i at Anne-Siri egentlig kom med liksom perfekt opplegg til innledning av neste punkt, som jo Ja, er media. Media, ja. Men vi kan godt gå til media, fordi at media er jo punkt nummer 7, så da kan vi godt gjøre det. Ja, jeg vet ikke om jeg skal lese den opp, men det handler om hvordan håndtere media som ramme, innhold og studieobjekt i KRLE og religion og etikk. Og Anne-Siri aktualiserte jo akkurat det med å snakke om disse hendelsene med ulike former for terroraksjoner. Og vi vet jo at media spiller en viktig rolle i forhold til hvordan lærere rammer inn undervisningen sin, tar utgangspunkt og aktualiserer. Og jeg tror at vi alle gjør det samme selv som lærerutdannere for å engasjere studentene våre. Og Audun Toft, som vel er her nå, har jo nylig skrevet en doktorgrad som tematiserer de problemstillingene. Så hvordan skal vi håndtere og forholde oss til media som premissleverandør, og hvordan skal vi anvende medier selv i undervisningen, er vel det vi har stilt spørsmål om her. Ja, og det setter jo en viktig ramme, og særlig for de elevene, så, eller i videregående, da, så er det jo i mye større grad mediekonsum blant de enn det er i grunnskolen. Og man kan ha et større inntrykk fra mediene. Men Knut, hvilke tanker gjør du deg til medie som tema? Nei, jeg... Altså, vi skal legge til noe til det som blir sagt her. Altså, altså, som studieobjekt, da, som noe som man kan sette fokus på i klasserommet med elever, hvordan, la oss se, hvordan fremstiller denne mediesaken eller denne dokumentaren, ja, Brennpunkt-dokumentarene da, for eksempel, ikke sant? Hvordan blir, hvilke perspektiver er det som kommer ut? Og det å jobbe på den måten med religion, det er jo selvfølgelig også en måte å kunne, hva skal vi si, hensikt med faget for alle typer elever og familier, fordi at du kan være så lite interessert og kritisk som du bare vil til religion, eller helt uinteressert, men du har en eller annen mening om det, eller du har en viss type kunnskap som du får via media, for eksempel, og det, eller sosiale medier, og det skaper utfordringer for samfunnet, og derfor så er det noe som vi må jobbe med som samfunn, da. Det er noe som på en måte binder alle borgere sammen. Så det er jo, og sånn som med islamfientlighet, eller muslimfientlighet, og islamofobi for eksempel, nært knyttet til hvordan religion blir snakket om i medier, inkludert sosiale medier. Så det er vel egentlig det jeg tenker at det her er veldig bra at forskningen er i gang på dette feltet, og jeg tror det har veldig potensial også på et høyere nivå, da, på et overordnet nivå, for hva hensikten med å ha et eget religionslivssyn og etikkfag, da. Hvis vi skal ha det, ikke sant? For det er jo ikke gitt at vi skal ha det heller. Nei, den diskusjonen har jo dukt opp en gang imellom. Men jeg lurer nå på punkt 8, skole og akademia. Det er jo da neste punkt på listen. Ja, Knut, vær så god. Jeg vil gjerne tenke meg å fortsette litt der, fordi at det er jo et punkt som jeg er særlig opptatt av, og nå nylig så publiserte jeg da sammen med Håkon Tandberg, som jeg ser er med oss, eller i hvert fall var med oss, om RLE-læregruppa, og Christian, den er det jo du som har startet, så her er det ikke akkurat innavl, men her er det nære bånd, et lite felt, og den Facebook-gruppa, når jeg på en måte har sett på den, Håkon og jeg har sett på den med forskerbriller, så blir jeg jo veldig slått av at der møter lærerutdannere og forskere og lærere hverandre veldig lavterskel, og det utveksles kunnskap. Og kanskje ofte skjer den utvekslingen litt sånn taus, i hvert fall jeg kan snakke om det fra et lærerutdanner- og forskerperspektiv. Når jeg ser diskusjonene der inne, når jeg ser hva lærere er opptatt av, så skjønner jeg mer av praksisfeltet, da skjønner jeg mer av hvordan er det å være lærer, og hvor travel man er, og hva man trenger av input, og det er konkret undervisningsopplegg, for eksempel. Og det skjønte ikke jeg når jeg begynte å jobbe med dette feltet for ikke så mange år siden, fordi jeg har ikke vært lærer, og det
Og da kan vi snu på det og se på den andre veien, at det er også da en utfordring at det nå universitetssektoren blir rigget sånn at det trengs stadig flere som har doktorgrad i filosofi eller religionsfag, men da er jo spørsmålet, ja, men kjenner de til hvordan det er å undervise? Hva er det en lærer trenger? De studentene vi har, de skal ut og bli lærere. Så da kan det skape seg en bro da, for mye avstand, så vi må finne måter å lage broer da, frem og tilbake mellom campus og skole og teori og praksis. Så det finnes jo noen eksempler på det. Ja. Vi trenger mer av det. Inge? Jeg hadde lyst til å føye til det som jeg opplever som på en måte en av de store utfordringene i min lærerutdannede jobb når det gjelder forholdet mellom skole og akademi. Og det handler om at jeg jobber med KRLE på NLA, ikke sant? Og stillingen min handler nesten utelukkende om KRLE. Jeg jobber litt i PEL, men da er det jo egentlig RLE-modulen i PEL. Men når jeg kommer til skolen, så snakker jeg veldig sjelden til mennesker som bare jobber med KRLE. Altså, i grunnskolen så ville det være rart å bare jobbe med KRLE. Sånn at jeg må oversette og har på en måte vært gjennom en prosess med å finne ut hvordan kan jeg forholde meg til profesjonsutøverne og de skolesystemene som jeg møter, for eksempel gjennom sånn desentralisert ordning. Sånn at jeg kan få bidra og få være med på å utvikle denne nye kompetansen. Men da er det ofte så må jeg må gi slipp på en måte KRLE, i alle fall som grensemarkering, men ofte også som utgangspunkt. Så det har vært en utfordring. Hvordan, på en måte, hvordan kan vi jobbe og få det samarbeidet også til konkret å handle om KRLE-faget? Knut, du skal få ordet tilbake. Jeg bare fikk lyst til å legge til at her er studentene da, veldig viktig å huske på, for at de studentene vi har, de kommuniserer jo noen ganger i sine tilbakemeldinger på hva de syns om utdanningen, lærerutdanning generelt, at de opplever at på campus så er det teori, og det er veldig abstrakt, men så lærer de å bli lærere når de er ute i praksis de ukene der. Noen studenter sier det, ikke sant? Og da er det jo en utfordring for oss på campus, for å snakke om den, det er jo da at hvordan får vi med disse studentene til å se at teori hjelper oss i praksis, og praksis hjelper oss til å forstå teori. Da. Så det handler blant annet om studenter, men det handler også litt om lærere kanskje. Da. Hva har de muligheter til å hekte seg på forskning og akademia? Eller er de for travle? Er det institusjonaliserte problemer? Eller er det så lite fag at man har ikke tid? Ja. Så går begge veier her. Ragnhild? Ja, og så tangerer det her et av de punktene som ikke ble med inn på den siste lista, og det er jo at ganske mange av de som underviser i skolefagene ikke har høyere utdanning i faget selv. Så når vi snakker om et samarbeid mellom skole og akademia, så handler det jo egentlig om ganske få som holder på med faget, i og med at det ikke er obligatorisk og blir stadig mindre, da ser det ut som i ulike lærerutdanningsinstitusjoner. Da skal vi gå videre til neste punkt, rett og slett i håp om å bli ferdig sånn passelig innen tidsrammen. Og det niende punktet, det er verdensreligionsparadigme og levd religion. Med underspørsmålet handler religionsfagen om skolereligioner som ikke finnes i virkeligheten. Og dette er jo et kjent og kjært gammelt barn. Jeg kom inn. Christian, her vet jeg, dette var jo din favoritt når jeg leste det opp for deg. Selvfølgelig. Og jeg synes jo levd religion kanskje er det viktigste vi kan komme inn på, men det er min personlige mening. Men Anne Siri, hva tenker du når du ser denne på listen? Ja, jeg tenker jo absolutt at her må vi prøve å få til begge deler, men i praksis da, men det problemet som liksom deltakerne i panelet her liksom ønsker å peke på, ønsker at det skal være høyt oppe på agendaen, er jo nettopp spenningen mellom at elevene trenger en forenkling av virkeligheten, og de trenger konsepter, og så vil man likevel at det skal være en reell fremstilling av hvordan folk faktisk har det å leve. Så det er, jeg vet ikke om det er så veldig mye mer komplekst, utenom at fagfornyelsen også åpne mer og hentyde kanskje mer til at man kan behandle religioner på forskjellige måter. Ikke,
ikke kun ut fra en sånn verdensreligion paradigme, men også tematisk. Og sånt, det, gjør man det, så blir det jo straks mye mer uhåndterlig kanskje for eleverne. Ja, om det er vel ekspertene litt uenige, kanskje. Kan jeg få lov til å utfordre panelet, eller deg, Kristian, om å forklare hva verdensreligionsparadigme eller modellen, hva er det og hva er problemet med det? Jeg tror jeg skal overlate til panelet, dere skal få lov til å være i fokus i dag. Ragnhild? Ja, nei, problemet er vel at verdensreligionsparadigme gjerne framstiller religioner som mer lukka systemer, og at de blir svært normative i måten de blir framstilt på. Så det blir noen veldig kraftige forenklinger som gjør at elever og andre folk heller ikke nødvendigvis kjenner seg igjen i de. Da. De beskriver ikke virkeligheten og hverdagen til de vi snakker om og med. Er du enig i det? Hvis jeg kan føye til noe der, så er det noe, altså det som er så irriterende med verdensreligionsparadigme er at for skolen og som lærer så tilbyr det en utrolig fristende usannhet da, ikke sant? Men det tilbyr ideen om at hvis du bare lærer disse fem, så kan du religionene, de som er viktige i hvert fall. Og disse fire underpunktene på hver av dem. Ja, ikke sant? Så det er jo helt nydelig for en lærer å på en måte, ja, digg, da har vi vært gjennom elevene, og religionene og elevene kan si, ja, nå kan de. Problemet er at det er ikke sant. Og det må vi liksom la oss konfrontere med. Ja, vær så god, Anne-Siri. Ja, altså, jeg synes jo at den er ganske tett koblet til vurdering også. Fordi at vurdering er ganske styrende for undervisningen, og på et eller annet vis så vil jo kanskje elevene etterlyse hva de må kunne til prøven hvis ting blir for komplisert og komplekst. Så derfor er det jo mange av disse punktene som henger litt sammen. Og da er det jo et sånt punkt der. Jeg retter jo hvert år en del tekster om forskjellige religioner, og gjengangeren er jo selvfølgelig muslimer ber fem ganger om dagen. Jeg er litt usikker på om det er noe som kan medføre eller påføre muslimske elever som ikke ber fem ganger om dagen skam, for eksempel, at resten av klassen tenker det, Knut? Ja, det er jo, ligger jo litt både i verdensreligionsparadigme, men også dette begrepet levd religion. Hvordan er den islamen som faktisk leves av muslimer i Norge i dag? Og det er noe annet enn islam sånn som den gjerne fremstilles i lærebøker, og for så vidt også den islam som kanskje noen imamer eller religiøse lærere ønsker å framstille det som er idealet, ikke sant? Så vi må jo, og der kommer vi også inn i det at det er ikke noe vanskelig å lage fordommer med religionsundervisning og verdensreligionsmodellen. Da bare sier du at islam så ber man fem ganger om dagen, og så går da alle i undervisningen ut i verden og tenker at ja, det er sånn muslimer er, så møter de en muslim, og så ber ikke hun eller han fem ganger om dagen, og da ja, hva skjer da egentlig, og hva har vi gjort da liksom, i utdanningen i den offentlige skolen? Og kristne går i kirken på søndager, og humanister går der aldri? Ja, eller sånn som jeg har skjønt at det er mye... Humanister går til rådhuset. Ja. For et sted må jo de gå også, for at sammenligningen skal kunne gå opp. Så der er det noen didaktiske utfordringer, da, at selv om vi tar bort verdensreligionene som styrende i læreplanen, så er de jo fortsatt der når vi skal sammenligne tematisk, selv om vi da ser på høytider eller på tekster eller på, så her har vi noe å jobbe med. Det tror jeg, og det siste, og det passer jo glimrende da, er dyp uenighet. Det passer jo fint inn der. Hvem av dere har lyst til å forklare dette punktet på listen? Jeg kan godt gjøre et forsøk. Yes! Uten at jeg er noen fagfilosof, så forstår jeg at dette er et viktig tema innenfor filosofien. Her er det jo egentlig et spørsmål om fagfornyelsen ikke slår fast at det finnes noe som heter dyp uenighet. Så den kommentarteksten drøfter jo egentlig det litt.
disse kommentartekstene hadde jo en ramme på en side, så her var det jo ikke mulighet for forfatteren av de til å gå skikkelig i dybden på det. Men det ser ut som at fagfornyelsen legger opp til at det noe som heter dyp uenighet. Så spørsmålet jo egentlig både finnes det, og hva det eventuelt? Og hvordan kan vi eventuelt håndtere dette? Sånn at dyp uenighet knyttes da til liksom, uenighet om hvordan man kan framskaffe en kunnskap på, på liksom, visse tema. Og så blir det også et spørsmål om da man ønsker egentlig å legge til rette for at man kan på en måte endre mening da, hvis man tar opp disse type spørsmålene i, spørsmål i undervisningssituasjonen. Inge, du hadde også oppe i hånd, så kanskje du skal få slippe til. Nei, du har sagt det godt. Jeg kan si min opplevelse var jo at dette var jo, her hadde det mye å si at vi fikk med oss og hadde med oss noen som kan filosofi. For den teksten hadde blitt veldig annerledes hvis jeg skulle ha prøvd å mekke til et eller annet, sånn som jeg har gjort med noen av de andre. Og den, så det ble en veldig god illustrasjon av det du var inne på i starten, Knut, at vi trenger et bredere fagfellesskap, og vi trenger tydelige filosofiske stemmer for å håndtere det nye faget på en god måte.